Hei, velkommen til Økonominyheten. I dag har vi besøk av Thomas Nilsen fra Pareto Securities. Han skal være med oss I store deler av sendingen og komme med sine anbefalinger til hva du bør kjøpe og selge I aksjemarkedet. Han følger hele 11 aksjer notert på Oslo Børs. Og så blir det teknisk analyse. Det noe vi skal se nærmere på Norsk Hydro og RSE I tillegg til Statoil og indeksene. Som vanlig så blir det senere I sendingen. Vi starter med utviklingen på Oslo Børs og pilene peker litt nedover. Verst det for RSE igjen, Stenholm. Ja, det en stygg dag for RSE. Nå vel Oslo Børs, det vel I hvert fall hovedindeksen ned sånn 0,4%. Så det tenderer litt nedover, rett underkant av 380-nivået. Men det RSE, som du sier, som liksom den store tingen som også på børsen I dag. Og den har jo vært negativ egentlig en ukes tid. Den har jo falt fra I overkant av ja, rundt 44 kroner og nå ned på 36. Og det var vi for så vidt også inne på I forrige uke, en teknisk analyse forrige mandag. Det vi advarte mot RSE. Men det som nå skjer, det jo av sånn fundamental karakter. Og det har vært mye rundt det her med subsidiene I Tyskland. Og der har det liksom vært spekulert litt I at det kanskje kunne bli 10% kutt fra juli. Men nå I dag så ser det ut som at det blitt mer eller mindre ja, opplest og vedtatt at kuttet kommer til å være på en 16-18%, og at det kommer til å gjelde fra 1. juli. Og det ganske negativt for RSE og alle andre solselskaper også. For det tyske markedet var ventet å øke med, jeg tror, 8%, og nå kommer det til å falle kanskje tilsvarende. Altså, det var ventet å øke med 10, og så kommer det til å falle med 10, anslår man nå. Og prisene fortsetter å stupe. Altså, prisene på disse varene her, de antatt å falle med 21% I år. Og det jo helt skrekkelig for et selskap som RSE, som liksom helt I solcellet, og som ganske stor, og vel en av de aller største på området. Sånn at det de negative nyhetene står bare I kø for selskapet, og det ser ikke ut som at det noen sånne positive ting som skulle komme med det aller første. Nyheter fra Asia og Kina, ikke sant, popper opp nye selskaper, nye konkurrenter nesten hver eneste dag, og de presser prisene nedover og bidrar til det prisfallet vi ser, slik at de har en ganske stor utfordring nå I RSE. Kan du ta med at Evenum Markets nylig har nedgradert aksjen fra hold til salg I forkant av kvartalsrapporteringen, og ja, de har beholdt kursmålet da, på uendret på 34 kroner. Og Agilis jo et meglerhus som har også vært ganske flinke på RSE. Man kan si at de kanskje bommer litt når aksjen gikk fra I overkant av 30 til opp til over 40 kroner. Men de har holdt stand på sitt kursmål på 26 kroner og har gjentatt det da aksjen faktisk var langt over 40. Og de har I hvert fall fått rett nå den siste uka på at og de har fremdeles da et kursmål på 26 og sier at ja, det I det korte bildet så det ingenting som skulle tilsi at det kommer noen positive nyheter som skal løfte den aksjen igjen. Thomas, du følger et knippe selskaper på Oslo Børs hovedsakelig innen IT og konsum. Vi skal komme tilbake til gå litt mer inn I detalj på disse selskapene, men hvordan ser du nå på det brede bildet på børsen? Skal det bli litt ruglete fremover, eller det bare å klore seg fast og bli med videre opp? Vi vel I utgangspunktet et relativt positivt syn på kort sikt I alle fall. Det virker som trenden riktig, det virker som kostnadskuttet har kommet igjennom, det virker som også topplinjen I ferd med å komme tilbake, du får recovery. Det sånn selskap som Kongsberg Automotive som har gått driv I salget fra biler. Senest opp 16% desember I 2009 kontra 2008. Så ting ser egentlig veldig ok ut på kort sikt, og så får man se da. Ingen tvil om at USA har et veldig stort problem med sin gjeldsoppbygging, og noe må bli gjort med det. Men på kort sikt så vi positive. Så får man se en andre halvår om man skal ta en annen fot I bakken der. Helt sånn I det korte bildet, vi hadde jo Alcoa-tallene tidligere I uken som skuffet markedet litt, så fikk vi Intel-tallene fra USA I går kveld, og de kom jo ut bedre enn det som var forventet både på topplinjen og bunnlinjen, men har liksom ikke klart å drive aksjemarkedet videre I dag. Nei, men det skal litt mer til en svale for at det skal bli en sommer, og jeg tror nok at markedet litt usikkert, og de venter på at det skal komme flere tall som på en måte bekrefter at det kanskje litt bedre enn det man frykter. Og så kommer det jo andre nøkkeltall fra USA litt senere I dag, KPI-tall, forventningstall, slik at det kan jo tenkes at det også, at man sitter og venter på det og I tillegg. Men vi kan også ta med at på Oslo Børs, en av grunnene til at det tenderer litt nedover, selv om Statoil opp, det jo at oljeprisen den sklir litt sånn sakte, men sikkert nedover. Den nok en gang under $78 på brent oljen, ned mot 77,50.
Og det samme for lettoljen under 79, fremdeles høyt 78, men dog under 79. Slik at det tenderer fremdeles litt nedover her, og det påvirker selvfølgelig en oljetung børs som, som Oslo Børs. Generelt press på de fleste råvarene I dag så langt. Ellers, Thomas, vi var litt inne på kvartalsesongen, hva som skal, kan drive aksjemarkedet videre. Det topplinjevekst som blir det viktigste å fokusere på, både når resultatsesongen sparkes I gang her, her hjemme og det som skjer I USA? Veldig mange selskaper veldig flinke til å kutte kostnader gjennom 2009. Vi tror en del av de kostnadskuttene kommer til å være vedvarende gjennom 2010, I hvert fall godt inn I 2010. Og når man da ser topplinjen kommer tilbake fra den generelle økonomiske situasjonen som man kanskje ser bedre seg nå, så vil det skape til dels gode marginer og bra inntjening. Så man ser inn I 2011 om da man bygger opp kostnadsbasen igjen gjennom 2010, og kanskje ikke topplinjen blir så bra igjen inn I 2011, men for 2010 så har vi tro på gode resultatforbedringer på de fleste, eller på veldig mange av de selskapene vi har på børsen. Mm. Noe annet du har merket deg I dag før vi går løs på vinner- og tapelisten, Stenholm? Ja, det for så vidt, det for så vidt fra vinner- og tapelisten. Det var jo et selskap som vi nevnte så vidt I går, GIPS, altså Global IP Solutions, som et selskap der Kistefoss største aksjonær med 37%. De har fått et voldsomt løft de siste dagene fordi at Kistefoss har gått ut og sagt at de har blitt kontaktet av en industriell investor som interessert I å kjøpe alle aksjene I selskapet. Til en høyere kurs enn det som har vært børskurs. Men de har takket nei, og det blir ikke blitt noen ytterligere samtaler, men de har altså sagt det til markedet, de hadde bidratt til å løfte aksjen. Man må selvfølgelig da, som vi også sa I går, anta at det noe I det her, men det liksom, det smaker ikke helt godt. Og når vi samtidig vet at de jobber med en emisjon, riktig nok ikke en veldig stor emisjon, men en emisjon på 30-40 millioner kroner har holdt med det siden november, så kommer det på en måte litt beleilig, og gjør det sannsynligvis litt lettere for dem, og det kanskje det som og så blir effekten av det, at det da kanskje blir lettere å gjennomføre emisjonen. I tillegg så har vi jo Nutri-Pharma, som også gikk ganske kraftig I forrige uke, og også I begynnelsen av uka her, på at de har bytt på et selskap som driver HIV-vaksine, og så skal liksom aksjekursen stige big time på grunn av det. Altså de kjøper et selskap som har gått fryktelig dårlig, tapt penger I alle år, det har for øvrig Nutri-Pharma også gjort, tapt 300 millioner de siste 10 årene, og så tror man da at minus og minus skal bli pluss her, Men, eller 1 pluss 1 blir 3. ja. Vi har en oppbyggingsfase I hovedsak de siste årene I Bionormuna, og det klart de kommer fortsatt til å trenge penger til sine fasestudier. Ja. Så det først I 2014-2015 man venter at du skal eventuelt kunne se en kommersialisering. Noen lodd går inn, og noen lodd går ikke inn. Ja, det riktig det. Og sånn som her så det jo slik at Nutri-Pharma har jo sannsynligvis kjøpt et selskap her til markedspris. Ja, og så skal man da tro at det... Det blir jo veldig make it or break it. Enten så det sannsynligvis null, eller så det noe som veldig, veldig mye over det som markedskurs, og så kan man bare vekte sannsynlighetene sine og se hva man villig til å gi for det. Mm. Men det klart, kjøper man et selskap, så kan man jo by det man selgeren villig til å la det gå for, og det derav markedspris. Så. Ja. Jeg mener det en prematur housing. Det mulig du har et litt annet syn på det. Nei, jeg bare lagt merke til at Bionormino har et interessant produkt som vi veldig usikre på om kommer til å slå til eller ikke, men vi synes det ser spennende ut. Aksjen, I hvert fall når jeg så på den før sendingen, var vel opp rundt 5%, så skal vi straks se hvordan det går. Jeg kan også ta med at JP Morgan, storbanken I USA, har lagt fram sine tall for fjerde kvartal. De kom for en drøy halvtime siden. Viste et resultat per aksje på 0,78 dollar, mens topplinjen landet på 23,1 milliarder dollar. Ta med oss oljeprisen. Brent med levering I februar vel I ferd med å skifte kontrakt her, men det vel først på mandag. Ned 0,6%, står I 77,80 dollar per fat. Og dagsomsetningen på børsen den har så langt kommet opp I overkant av 4,1 milliarder kroner.